It is going to send Derby down and it is all over. Nedrykket for Derby, det ble et faktum. Tross fatteren sitt iherdige forsøk på å redde klubben. Wayne, can you sum up how you feel after being relegated? Proud. It's a strange feeling. Mannen stilte i stand fullt kaos og presterer deretter å si at han er stolt over å ha sendt inn. I'm not gonna say that I'm looking better than him, which is true, but... Det er en kruttsalve, fortjent i retning Wayne Rooney. Det er pappa som prøver å redde klubben i hans hjerte, men det går seg ikke til. Derby rykker ned, og de mister stjernespillere, slik som kaptein Lawrence, X-faktoren og jokeren Morrison. Den stødige bekken Byrne og keeper Roos. Og ikke minst ble tvunget til å låne ut min favoritt, Bielik. Signeringene Nketiah og Lavia, de var forgjeves. Og Derby County, de står igjen med blanke ark. Fatteren får sparken. Dette tenner noe i meg. Hvem skal ta over nå? Hvem skal ta stafettpinnen videre fra en som elsker klubben så høyt? A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager. Det stemmer. Dale senior ut, Dale junior inn. Det brenner under setet til Derbys nye Dale, og ikke før championship er sikret kan han ikle seg den hellige drakten igjen. Og det første jeg skal gjøre? Låne ut familien til Rooney etter sviket mot fatteren. Og så kommer sjokket. Altså, se på akademiet vårt. For lillebroren min, Bendik, tar turen innom. Han har nemlig spilt fotball sammen med et veldig lovende talent. En kar som spiller spiss. Han er hurtig, han er teknisk, han er driblesterk. Og han sier, brutteren, sjekk ut Ellis Holt. Og Bendik, han ljuger ikke, vet du. Ellis Holt med 64 overall har potensialet på 94, og jeg snatcher den opp med en gang. Men den store stjerna denne sesongen, nei, det var ikke Holt. Det var fatteren sin siste signering. James fucking Collins. It's James Collins for the Rams. Og det her, de gjorde den hele sesongen. Altså, trust me, han banka inn goller. Så med Collins og hjelp av nysigneringer som den nye norske wonderkiden Andreas Skjeldrup, det engelske midtstoppertalentet Ashley Phillips og nylig eliteserievinner Mathias Løvik på bekken, så fikk jeg virkelig trua på at dette kunne gå hele veien. Og helt dønn ærlig, altså jeg trodde jeg skulle vinne ligaen lett. Men det fortsetter å hete seg opp på kontoret. Det brenner under setet mitt. Fordi vi står med én seier på 5 spilte kamper, vi. Og jeg skjønte ikke hvor problemet lå. Altså, vi hadde en god stall, i hvert fall verdig nok til den ligaen her. Men problemet lå på keeperplassen og vår nysignering av Risnik. Vi måtte rett og slett forsterke ytterligere, og derfor dro jeg en kontraktløse keeper-veteran Thomas Vaslik inn for en kaffekopp på Deadline Day. En date som faktisk endte i en stjernesignering i nettmaskene. Med denne mannen på plass så tenkte jeg, nå har vi titelambisjoner, nå kan vi sikte oss inn på trofeet i ligaen. I tillegg til en Pembele så kommer de på lån ut sesongen, så skal det være mulig. Og jo da, plutselig så hang vi med i titelkampen. Fra 4 strake tap og 1 seier påfølgende, så fikk vi plutselig månedens manager og titelambisjoner. Og for å pushe ekstra siste halvdel av sesongen, så gikk jeg kanskje for den groveste free transferen gjennom tidene. Carlos Rodriguez, mine damer og herrer. Teknisk offensiv midtbanespiller med X-faktor. Og dette måtte vel få meg opp som titelfavoritt? Nei. Det stemmer ikke. Men en tredjeplass og playoff til championship. Da var vi her. Promotion, playoff, final. Det ble kanskje ikke sånn som styret ville. Vinne ligaen og direkte opprykk. Men altså, det viktigste er at vi kommer oss opp. Jeg har gjort en helvetes ryddejobb. Mye takk til å være Collins. Altså, sikre playoff-finalen og...
Ja, jeg tror han ble toppskorer i liga nå. Yes, på vesentlig færre kamper enn Harness. Faktisk 6 mindre. The fucking goat. Der har vi den. Jeg er faktisk ganske stresset akkurat nå. Det her er en viktig kamp. Det står om mye spenn. Og det står også om Pembele sin eksistens i denne klubben. Vi må rett og slett vinne for hans del. Og det er mot Peterborough. Hvem vil ha Peterborough opp igjen i Champions... holdt på å si Champions League. Championship. Oi, der har vi det. Playoff. Kom an! Det her skal være mulig. De karrer seg videre mot Barnsley. Åh, stemningen er satt. Vi kan faktisk vinne et trofé. Playoff-trofé. Det er ikke helt liga-trofé, men we'll take it. Det er nok mange som ikke blir å se i klubben om vi ikke vinner den kampen her til neste sesong også. Så det her er viktig for alles eksistens. En som har farget skjegget sitt, på samme måte som jeg har farget barten. Brytter! Her er laget. Smetter inn Ashley Phillips som midtstopper. Og så har vi Dubdov på topp sammen med Collins. Ok, Rodriguez, good delivery her nå, så kan det bli noe. Touche, nice Rodriguez. Skal vi bare gå for det? Vår meksikanske magiker! Cash in. Hva er det vi gjør? Hva er det vi gjør, cash in? Du kasser den der opp i fanget til motstanderen. Nei. Jeg kan ikke være en sesong til i den drittligaen her. Det er helt elendig. Hvorfor? Bare la den gå til Vasslik. Det er det eneste du trenger å gjøre. Åh, strålende. Dov. Chipper den over. Strålende. Et touch. Dusj! Collins! My guy! Vi svarer umiddelbart. Åh, Collins skal faktisk få en statue utenfor Pride Park Stadium. Faktisk. Åh, det er avslutningen sin det. Klasse, det går kutt på dato. Hæ, Sander? Åh, strålende. Her har vi faktisk Rodriguez. Han skal på løpetur. Sett på Jetsa, bro. Zoom. Åh, se på han da. Herje, Mary. Ok. Innover. Fortsetter. Puskas Award! Ohoho! Rekker vi en siste mulighet her, da. Vi prøver oss. Strålende. Vi har Dov i midten! Åh, kom an da! Åh. All even at the break. Dette her er en keeper som mest sannsynligvis har sikret at vi er i finalen. Og han holder oss i kampen nå. Strålende. Åh, vinner andre gangen nå. Åh, Andrea Kjellrup. Ok. Du er helt alene her. Men det går kanskje bra, det. Ah, kom an. Dov har gjort sin innsats inn med Holt. Kan unggutten fra akademiet avgjøre den finalen her? Det hadde vært helt sykt. Ok. Fortsett videre. Dette her er bra. Stikk videre, Robert. Se på løpet han. Se på raidet. Nydelig. Collins i midten. Collins! For en maskin, mine damer og herrer. Herregud, den mannen her slutter ikke å score. Men det raidet som Roberts gjør der, det er så vilt. Det er verdt den 1 million jeg punga ut for. Altså, for en innsats han har gjort. Og Collins. Åh, han minner meg om Mullin fra den der serien til Ryan Reynolds og gutta. Stemmer bra, det James Collins er stjerna. 6 på 3 kamper, det er sterkt. Åh, nå må vi bare holde fast ved den her. Eventuelt punktere kampen. Ikke gjøre sånne dumme feil! Åh! Hjelp! Åh, Jesus Christ. Det her går veien, mine damer og herrer. En siste corner, og så er kampen over. Vamos! Gutta er tilbake i Premier League, og det her burde faktisk styre Gota. Hvis de gir meg sparken for å klare opprykket, så kan de ta seg en feit bolle med marsipan og melis på. Åh, gutta krutt. Vær så snill, vær glad nå da. Jeg har møtt mye motgang denne sesongen her. Det har vært mange som har vært misfornøyde. Men det spilles jo, goddamn, 38 matcher. Er det så mange? Nei, 36 tror jeg. Jesus Christ, det der var en sei sesong. Men så deilig å klare opprykket. Gutta, jeg er stolt av dere. Up the fucking Rams! Og Vasslik, som tok over kapteinspinnet halvveis i sesongen. Det er klart han skal løfte dette trofeet. Our Captain Davis. Han er sikkert et sted bak der etter hans sted, sikkert. Hey! Vi driter i Curtis Davis akkurat nå, fordi vi klarte opprykket. Det er oss, Sheffield Wednesday og Ipswich, som tar turen opp til championship. Og der skal jeg si dere, mine damer og herrer. Der skal vi skamkjøre dem så kolossalt. Åh, årets spiller, det må være Vasslik. Nei, kødda. Collins tar den. Men Vasslik, uten tvil, den viktigste signeringen. Dette her er en sesong for historiebøkene. Get a picture of this shit. Jeg bare knipser her. Sånn der, vet du. Der har vi det. Jeg føler meg skambra. Takk som spør. Sjokk at det var Collins som vant den prisen her.
playoffens man of the match. Vent, hæ? Menes, du startet og skårte to mål, mann. Så der har vi det. Vi ble overkjørt på slutten av sesongen. Vi fikk hindret at Sheffield tok førsteplassen. Det synes jeg digg. Og hvis vi ser på development, Rodriguez improver litt. Pembele, herregud, han har så lyst til å beholde. Kjeldrup går opp med 5. Det er kryttesterkt. 5-star. Bjelik får vi tilbake neste sesong. Det blir nylig. Sibley sliter litt med å komme seg i gang. Jason Knight, ny rolle som sentral defensiv. Ah, Dovemann, 72 overall. Vi har Cashin som har gått opp enormt, han også. 5 pluss der. Han her ryker nok ved neste overgangsvindu. Og så har vi Holt gått opp med 5. Vi har Liam Thompson går opp med 4. Nei, det er fort vekk 5 det også, vet du. Og så har vi et par andre spillere her som også har prestert. Hayden Roberts som nå er permanent over etter å ha gått over fra Brighton. Så har vi noen av de gamle gutta her som har bidratt. Men Chester har grinet mye, så jeg vet ikke om jeg skal gi han så mye skryt. Ashley Phillips, 3 pluss overall. Mathias Løvik er 3 pluss overall han også. Så det er en god del spillere som skal være med oss videre, men også folk som sier adjø. Kjeldrup med flest kamper spilt. Statsa, så som så. Men så går vi ned på Collins, og det der. Tenk at jeg vurderte å selge den mannen her før sesongen begynte. Det er helt vilt. Jeg skal være brutalt ærlig. Det der, det svir. Det er liksom god gutten min. Jeg kunne fått den for 3 mil. Nei, 2,5 tror jeg det var. Åh, Jesus Christ. And feel you deserve another season. Hva er det for noe piss? Jeg rykker opp. Hallo. Du burde se på det som et privilegie. Vent litt. Pembele er her fortsatt. Pembele er her fortsatt. Ja, vet du hva? Ta den sign-on-bonusen. Det går helt... Ja! Åh, fy ti rakkeren. Vi landet faktisk på Pembele. Det er det sykeste. Jeg trodde at han skulle bare bounce tilbake igjen til Paris ved første anledning. Men vi har den her. Ai. What a way to end the comeback of Derby career mode. Se, han hilser på alle, vet du. Bobby i bakgrunnen i en knoka og... Ja. Let's go! Var det gutter ikke deilig for deg? Rodriguez, du spilte med den hele forrige sesong. Pembele. 22. Får på. Klær jeg, vet du. Velkommen skal du være. Sveisen ble litt skjev der, men du er fin uansett. Han er nå vår desidert best betalte spiller. Rodriguez er liksom på 12K, som er halvering av lønna hans. Men Pembele må være med videre. Han er ung, og vi trenger ikke lete etter en ny høyrebekk på mange år. Og med en ny sesong rundt hjørnet, så måtte nye signeringer til. In comes både Aina og Ayose Perez. Tidligere Fulham og tidligere Leicester-spiller, men det er jo ikke favoritten min, for vi har en tidligere Wolverhampton-spiller som også kommer i dørene. Salut, min gamle venn, Joao Moutinho. Solide forsterkninger, men fremdeles så hadde vi litt spenn til overs, og jeg ville gå for en signering som jeg tror dere ville like godt. Vi legger om fra en 4-2-2-2 til en 4-3-3. Vi må ha en backup-kant til Ayose Perez, og hvem er vel bedre enn en liten og ung argentiner? Alejandro Garnacho, mine damer og herrer. Fått en flying start til sin Manchester United-karriere. Men den skal jeg avslutte og starte på nytt her i Derby. Dette her er en knallsignering som er der inne for roteringsoptions. Hovedsakelig, men kan også gjøre en innsats fra start i cup. Vi sliter litt i ligaen. 2 seire, 1 uavgjort og 2 tap. Nå skal vi ut i Derby mot Nottingham Forest. De rykker ned, vi rykker opp. Hvem vinner denne? Så 2 sek, jeg skal bare dra frem det her og så slokke brannen. For jeg tror vi har klart å slokke det sånn rimelig greit nå. Mye bedre. Men samtidig, altså det der, det synes jeg ikke noe om. Her må vi få gjort om noe. Der, ja, sånn, der har vi det. Sånn, få bort Lawrence og Morrison. De er ikke en del av den troppen her lenger. Davis derimot, han skal få råd til å bli værende. My captain, hele veien ut. Nå har han lagt opp. Vi har avgitt en liten pre-match-intervju før oppgjøret mot Nottingham Forest, våre argeste rivaler. Men jeg skal drive og strippe litt, ja, for nå har jeg gjort meg fortjent til noe. Sånn, du vet du. Se.
Back in action with the Derby kit way. Så er det greit å introdusere dere for to nye spillere også. Vi har Dovbik, han var med oss fra siste halvdel av League One-sesongen. Sluggert av en ukrainer. Dubbedov, han er Ukrainas svar på Feit Ronaldo. Rett og slett, det er det jeg ser i han. Five star, five star. Det er spiller. Og så har vi Simon Dahl. Simon Dahl er Norges neste landslagskeeper, mest sannsynlig, fordi han er ung, og han er høyt rangert allerede. Min backup-keeper til Vasslik, som nå har mistet kapteinspinnet til Moutinho, og det vet jo alle som har følt med på kanalen. Altså, det var klart at det måtte skje. Come on, motherfuckers! Oh, shit. Se da, Derby Day. De har signert Aurier på free transfer, ser jeg. Damn. Se på gutta den da. Pynta seg og... Her har vi Aina. Her har vi Kjeldrup. Kjeldrup, by the way, startet kanonbra. Selv om at vi har tapt mye, så har startet kanonbra. Oi, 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 oi. Jeg kjenner at jeg er hypet, jeg. Jeg liker det Derby her mer og mer. Ikke det at jeg har sett det i virkeligheten. Fordi det er et lite divisjonsgap akkurat nå. Men jeg kjenner at mitt Derby-hjerte, det brenner for å mislike Nottingham Forest. Og det gjør jeg også når jeg ikke har noen av dem på fantasy, og alle kompisene mine får masse fantasy-poeng på Dean Henderson, Nick Williams. Kjeldrup, det har du full kontroll på. Og strålende av Jose. Der ja, Juan Moutinho, første kamp. Der ja, Rodriguez! Det tar for lang tid. Og se på Jose Perez da, vinner den. Og Rodriguez, innover til Holt. Venstrebeinet funker det. Åh, det er en god lab. Hæ? Ligner for en character development. Nå er en kommende møllet også, ikke sant? Ganske sjukt. Tre episoder. Første, vanlig dulle. Andre, bartedulle. Tredje, full on American dream dulle med bart og møllet. Innlegget. Gollen, kanskje? Knight burde ikke skyte derfra. Det burde heller ikke Bilic, men han gjør det for det. Åh. Ok, cash in. Ute i Ayose. Ayose, det her er din posisjon. Legger den helt inn på bakste. Der har vi Rodriguez! Kjeldrup, skal du finne på noe sprell da? Skal vi bare prøve å køle den inn? Ah! Ayosas ballvinnende kant. Åh, drar av også. Stikk da, Pembele. Dysj. Ja. Sett på Jetsa nå. Zoom! Jeg er så glad for at jeg fikk beholde han her. Trev den ut der. Og så har vi god skuddposisjon. My guy, Carlos! For et ikon. Dette her er en speller. Han fikk jeg gratis, og nå har det vært 20 mil pluss. Få meg opp med en eneste gang. Han er liksom min Mesut, min Martin. Kjeldrup. Det der er så nydelig gjort. Ok, Ellis, den her setter du inn i lengste. Han choker, vet du. Han er ung. For en første omgang, nynedrykka Nottingham Forest får seg en smakk i trynet. Se, vi triller kula da. Strålende. Nå sitter han. Holt! Kom han da, Holt! Begynner tålmodigheten min å tynnes ut litt for han den matchen her. Kanskje det er tid for Dov. Ok, køler inn den her. Vent, hallo? Det er ikke greit. Det byttet der er ikke greit å gjøre. Jeg er fokusert, jeg. Ok, jeg skal straffe dem. For at de kødda med fokuset mitt. Ok. Ja! Kjør da! Jeg tror det ble skjærmål, men det er Ayose Perez som setter den på nøggen. Spillet vi har til at det er skjærmål, men jeg noterer det på Ayose Perez. Svever høyere enn Diakate. Det er bare å sette seg ned, gutt. Bare å sette seg ned. Ja, rett inn i huet på Richards, og det er fint det. Richards own goal. Den var jo på vei inn i nett uansett. Moutinho sine bein. De er ikke sånn som de var før i tida. Han går av nå, og så tar vi også ut Holt inn med Dubbedov. Nå skal jeg vise deg hvordan en ekte ukrainer spiller fotball. Er Dov inne i feltet? Dov, kom an. Straffesparkdommer. Dov går ikke ned så lett. Strøken! Kula går, så det jomer. Så har vi Carlos! Garnacho skal få de siste fem minuttene. Kanskje han kan få til noe. Vært god i cup. Det har han vært så langt. Sett på Jetsa da, Garnacho. Se på han da! Se på pacen! Alejandro! Kom an. Skal gå hele veien, du. Og? Close. Oh no.
Oh no. Ja, Christian, strøkent 2-0 på bortebane mot erkerivalen. We take those. Ja, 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 ja. Det er godt å være tilbake i championship. Jeg skulle si der Derby County hører hjemme, men vi hører hjemme i Premier League. Vi skal rakt opp igjen. Vi skal ha opprykk på opprykk. Ja, Garnacho, ikke vær for kompis med dere. Vi har rivalskap. Dere kan snakke sammen på Instagram etterpå. Stolt av gutta, og jeg hater Nottingham Forest. Blir det bonuspoeng hos fansen, vet du. Gutta er ekstremt happy, og det er jeg også. Nå er vi inne på en god rulle her. Og apropos herring, vi har begynt å gjøre det nå. 5 poeng opp til Middlesbrough på en førsteplass. Nottingham Forest lempes ned til 6. Det elsker vi. Og vi er på 9. kun 3 poeng bak. Det her blir en spenstig sesong. Men jeg trenger deres hjelp. Vi skal bygge videre på det her. Vi har spilt 5 kamper via sånne der play highlights greier. Det var vanskelig. Det likte ikke spillet noe særlig, for da tappte jeg mye. Så gi meg deres tanker på hvordan vi skal komme gjennom hele denne sesongen her. Det er mange matcher, så skal vi hurtigsimulere, spille eller spille highlights på de fleste av kampene. Dere kan stemme på det der oppe, og så ses vi i neste episode av Derby County, tatt over av sønnen Dale, tidligere trent av Fatter Dale, tidligere trent av den mindre pene versjonen av Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney. Takk for at dere så på. Adjø!